Arendalsuka har vært en inspirerende og spennende uke for Blindeforbundet. Vi har jobbet iherdig, og vi har møtt kjente politikere og innflytelsesrike byråkrater som kan hjelpe blindesaken videre. Vi har jobbet for Tete, vi har jobbet med rehabilitering, vi har jobbet med unge uføre, vi har jobbet med momskompensasjon, vi har jobbet med teknologi for synshemmede og det å leve hjemme hele livet. Vi har også fått til veldig mange gode møter og møteplasser i departementene som vi nå skal jobbe med utover høsten, og det er nesten det viktigste. For det betyr at vi har blitt tatt på alvor med å jobbe med blindesak, og det er det som er viktig for oss.